Mathundre matematikk. Mitt navn er Per Christian Rekdal, og jeg skal ha dere i det kurset her utover høsten. Jeg satt to timene her, i hvert fall den første, sannsynligvis begge timene, så skal vi nå ha orientering om hvordan kursopplegget blir. Så jeg skal si litt om hvordan opplegget blir, og hvordan arbeidskravene er, hvordan undervisningen blir, hvordan øvingsopplegget blir og innleveringene blir. Så i tillegg til det så skal jeg si et ganske stor del av tiden skal jeg også bruke til å gi dere tips angående studieteknikk. Studieteknikk om hvordan, i alle fall synes selv, det er hensiktsmessig å legge opp studeringen for å få mest effektiv bruk av tida, og det er veldig spesifikt i det kurset her, men likevel så er studieteknikk råda såpass generell at de er også overførbar til andre kurs. Så jeg vil starte nå med å bare gå gjennom det jeg sa, si litt om forordet, og starte med kompendiet. Det er til salgs på Odin Bok og Papir, men dere kan også bare laste det ned gratis på nett. Det skal jeg si noe om. Så alt det jeg sier nå, det står i kompendiet. Og i tillegg til det skal jeg også komme tilbake til det. Alt blir jo tatt opp på video her, slik at dere kan også se forelesningene i reprise i kveld, og få repetisjon før eksamen. Så den av dere som har kompendiet kan gjerne følge med der, eller følge med på projektoren. Og jeg skal bare si kort litt om forordet først, og det står på side 5. Og formålet med kurset er å hjelpe studenter til å følge undervisningen i skal vi se, nå har jeg tatt opp feil kompendium her, faktisk. Da må vi ordne det. Da må vi gå litt fortere frem enn på akkurat denne enn det i... Skal vi se. Sånn. Kursmateriell. Og kompendium. Der har vi det. Ja, det var fortsatt på side 5 da. Side 7 i kompendiet. Dette her er del 1 av kompendiet. Det ser sånn som dette her ut. Og del 1, det er da halvparten av pensumet. Og jeg sitter og skriver om kveldene på del 2. Så når vi har kommet omtrent midt i kurset, så får dere del 2, som jeg sitter og skriver med, som sagt, nå på kveldene. Og i tillegg til kompendiet så anbefales også å ha en lærebok. Og en mulig lærebok er den her. Da er det hyperlink, så vi kan bare trykke på en hyperlink her og se hvordan den ser ut. Den boka der, det er en mulig tilleggslitteratur til kompendiet. Men det vi i all hovedsak skal gjøre, det er å følge dette kompendiet her. Så jeg kommer til å følge det her så nøye at de aller fleste studentene i fjor valgte å kun ha kompendiet. Boka er altså støttelitteratur, og dette her er bare forslag til støttelitteratur. Om dere har en annen bok som dere også liker godt, så kan dere gjerne bruke det. For det står litt flere detaljer i den boka der enn det gjør i kompendiet. Det kan være også bra å ha, og som det står her nå, selv om kompendiet defineres, pensum defineres ut fra kompendiet, forelesningene og øvingene, så anbefales det å ha læreboken i tillegg. Læreboka behandler flere detaljer enn kompendiet, og læreboka kan også være nyttig som oppslagsverk senere i studiet og i arbeidslivet etter en studium. Vi ser da at en del selger jo bøkene sine når de er ferdige, og det er jo for så vidt greit.
så de aller fleste nøyer seg med å ha kompendiet, men det det dere som bestemmer. Dere må ikke ha en ekstra bok, men det kan være hensiktsmessig å ha det. Men alt det dere trenger vil jeg legge ut på vår åpne kursportal, som heter Himmel.x, og det skal jeg snart komme tilbake til. Der legger jeg ut gratis PDF-versjon av den her. Jeg legger ut gratis øvingsoppgaver hver 14. dag på den åpne kursportalen Himmel.x. Etter innleveringsfristen så kommer jeg også til å legge ut et komplett løsningsforslag på den åpne kursportalen Himmel.x, som er en, ja, som er en perfekt arbeidsvalgelse da, om dere vil, slik at dere kan se hvordan man kan, og sånn de ønsker at dere skal føre og løse oppgavene på. Studentene ved Høgskolen i Molde skal ha dette kurset, som skal ha dette kurset, er blant annet studenter innenfor retningene økonomi, regnskap, revisjon, økadm, logistikk, supply chain management og petroleumslogistikk. Og det er også sikkert en del fra sportsmanagement her. Så de disiplinene som jeg nevnte nå, jeg kommer til å legge opp og spesialdesigne det kurset her for dere logistikere, for dere økonomer, for dere revisorer. Det betyr at de oppgavene jeg gir i øvingene til dere, de kommer til å bli hentet fra den økonomiske verden, fra logistikkverden, fra petroleumsverden og fra regnskap- og revisjonsverden. Det vil også bety at når dere kommer til senere fag i kurset, for eksempel operasjonsanalyse, eller om dere også skal ha introduksjon til supply chain management, kanskje dere skal ha allerede i høst, kan det stemme? Da vil vi gå gjennom en del av problemstillingene i de fagene, den matematiske delen av det. Slik at når dere kommer til de virkelige fagene, skal jeg til å si, så vil dere si, oi, det her kjenner vi igjen. Dette har vi gjort i matta. Samtidig vil det være sånn at siden dette her er et førsteklassekurs, så vil alle kunne gjøre de oppgavene. Det forutsetter ingenting. Det forutsetter ikke at dere kan makroøkonomi og mikroøkonomi. Det forutsetter ikke noe at dere kan supply chain management og for eksempel lagerstyring og den type ting. Det forutsetter ingenting, så alt det dere trenger står i kompendiet og står i øvingen. De oppgavene som vi har, selv om vi for eksempel har en økadm-oppgave, så og har det som et eksempel, så vil den matematikken bak det der, altså i da første rekke algebraen bak oppgaven, vil være like relevant for økonomer som det vil være for logistikere. Så det er langt ifra bortkastet for dere logistikere å gjøre økonomioppgave omvendt. Fordi at matematikken er den samme. Og så alternerer jeg litt frem og tilbake på når jeg lager en oppgave som har tatt på seg en logistikkdrakk og som er hentet fra logistikkverden. Og i neste omgang så lager jeg en tilsvarende oppgave som er hentet fra økonomiverden. Og på den måten så håper jeg at når dere kommer som sagt til andre fag, faktisk allerede denne høsten, men også til vår neste år og til høsten neste år der igjen, så vil dere si, oi, det her har vi hatt om før. Jeg kjenner til bakgrunnen til den ligningen her, jeg vet hva som foregår bak kulissene. Det, blant annet, skal vi drive med i det mattekurset her. Så kan vi blå over på side 8 i kompendiet for dem som har med seg det, enten på papir eller på PC, eller dere kan bare følge med her.
Og jeg tror det også dere kan gå i pause og kjøpe en papirkopi, tror jeg. Jeg tror det i hvert fall til salgs der. Hvis det ikke utsolgt, da trykker de om flere. I dette kompendiet tilhører det en formelsamling. Formlene i denne formelsamlingen stort sett de formlene som markert med rød skrift og rammer rundt i kompendiet. Studentene oppfordres til å bruke formelsamlingen aktivt under øvingsoppgavene når de løses. Formelsamlingen sammen med kalkis tillatt hjelpemidler på eksamen. Så det to ting som på eksamen, som sagt, det kalkis og formelsamling. Formelsamlingen den holder jeg på å lage nå, så den håper jeg at jeg skal gi ut om ikke så alt for lenge, i hvert fall før vi begynner på del 2 i kurset. Slik at de har den i veldig god tid før eksamen, så vi kan trene oss på å bruke den. Det er et veldig godt spørsmål, og spørsmålet var, det er lenge siden å kjøpe seg en kalkis, bør du investere i en ny? Og med 95% sikkerhet så vil jeg si nei, du trenger ikke kjøpe noe ny. Fordi at nesten hvilket som helst kalkis du har, om du har en kjempeavansert en, eller om du har en veldig enkel kalkis, så gjør den med i hvert fall 90% sannsynlighet jobben i dette kurset. For vi skal gjøre elementære ting som gange, plusse og dele, i tillegg til logaritme, eksponensialfunksjoner, og vi skal ikke kreve avansert bruk av grafisk brukergrensesnitt. Det skal vi ikke. For vi skal lære oss matematikk først og fremst i kurset her. Men etter hvert som vi gjør øvingene, så ser vi om kalkisen gjør jobben eller ikke. Men med 90% sannsynligvis, nei, du trenger ikke kjøpe noen ny kalkis. Men det ikke lov å bruke en app på telefonen sin, fordi at en telefon online. Så online-devicer, et nettbrett med en app på en kalkis, ikke lov å bruke, for da kan du kommunisere med utenom verden på eksamenssammenheng. Så lenge du ikke online, så kan du nesten bruke hva som helst av kalkiser. Også kalkiser om du har mye data inne, det også heter KD, altså kalkulator D, det en sånn betegnelse på hva som lov å ha med på eksamen, og om du pumper full kalkisen din med alt mulig rart, helt i orden. De vil ikke hjelpe deg på eksamen likevel, så jeg kommer ikke til å tvinge dere til å slette minnet før eksamen. For jeg lager eksamen på en sånn måte at det kun elementære behandling av kalkis som vi trenger, og ikke sånne avanserte grafiske grensesnitt. Vi skal komme tilbake til kalkisa, og det jeg ofte bruker også å gjøre, det er å hjelpe dere med kalkisa. Hvis dere ikke finner logaritmen, eller naturlige logaritmen, eller eksponensialfunksjon, vi skal hjelpe dere i øvingstimene. Vi kommer tilbake til det. Forelesningene blir tatt opp på video. Og det fire typer videoer i dette kurset. Det forelesningsvideoer, sånn som vi på nå, 45 minutter. Det kortvideoer, som ligger på grovt sett 5-10 minutter. Det løsningsvideoer og informasjonsvideoer. Vi skal komme tilbake til hva hver enkelt av dem her men bare veldig kort da, forelesningsvideoer, det skjønner vi hva det. Det bare et opptak av dette her, og det blir lastet opp på åpne kursportalen vår i løpet av kvelden, slik at dere kan se det i kveld om dere vil. Kortvideoer. I hele sommer så har jeg holdt på å lage kortvideoer på 5-10 minutter av hele pensumet. Det vil si jeg 80% ferdig omtrent. Så jeg skal lage dem siste 20% i løpet av høsten. Så jeg har holdt på hele sommer, har 3 feriedager, og laget enorme videoer, slik at jeg skal lage et skikkelig kurs til dere, så dere den første som får disse kortvideoene. 10 minutter, 5 minutter, kanskje 15 minutter av og til. De kan dere se når dere vil, og det en kjempegod måte å forberede seg til timene på. Så hvis du vil være 3-4-5 timer ahead of time, da bare se en 3-4-5 minutter, eller 10 minutter dagen før, eller dagen før, eller helgen før, da neste uke klar. Og det ligger på Himmel.x, man ser det videoen som sådan ligger på YouTube, slik at jeg regner med at nettbrettet deres fungerer fint da. Kan hende at mobiltelefonene blir litt små. Det jeg litt usikker på, men vi kan sjekke det senere. Alt kursmateriell, altså bortsett fra læreboka, ligger gratis på portalen, så den
elektroniske PDF-versjonen av den her og alt annet kursmateriell ligger gratis. Og alle kan laste det her ned. Og kan printe ut selv hvis dere vil, slik at dere slipper å kjøpe det på bokhandelen hvis dere ikke ønsker det. Det er lov å printe ut selv. Gratis. Greit, da går vi til kursinfo som på side 9 i kompendiet, så alt står der altså. Det kurskoden MAT100, undervises nå, ingen elementære kjennskap til matematikk trengs, men det en stor fordel at vi kan ting, og med det jeg mener i stort sett videregående skole. Og de som ikke har hatt videregående matte, eller det fryktelig lenge siden, så hadde vi jo litt forkurs, men i tillegg så må vi da regne med at vi må jobbe litt mer, men vi skal greie det. Og veldig forenklet sagt så kan vi si det at de som mangler forkunnskap i matte kan gjerne gi en ekstra boost nå i starten og rase gjennom kortvideoene og jeg kommer jo til helga med øving nummer 1 og begynner å se på dem ganske tidlig og jobbe mye med dem. Men jeg skal prøve å styre dette her etter hvert og gi dere tips, men som sagt det første umiddelbare tipset er at dere kan se de 10 første videoene denne uka her, kortvideoene, og nå sier det bare 5-10 minutter, så det ikke det så veldig mye. Kan se på kveldstid når dere vil. Undervisningsform, det 4 timer forelesning, og 6 timer regneøvinger i uka. Det betyr at når vi har en øving da, hver 14. dag, så får vi altså 6 ganger 2, vi får 12 timer med en potensiell mulig veiledning for hver enkelt øving. Det mye. Så da sitter vi i klasserommet her og regner, enten to og to, eller alene, eller i store grupper. Og så er jeg her sammen med en hjelpelærer og hjelper dere. Kan dere rekke opp hånda, så går vi rundt og hjelper dere. Det er de oppgavene du også skal levere inn, ja, det stemmer. Slik at hver 14. dag så kommer det en øvingsoppgave, og den blir lagt ut på Himoldex. Og den kan dere bare laste ned og printe ut. Og da får dere 2 uker på dere å levere inn dem. Og da kan vi sitte her og regne de oppgavene som skal innleveres sammen. Og dere får hjelp av meg om dere står fast. Eller dere får hjelp av en hjelpelærer som går rundt og hjelper dere. Så det bare rekker opp hånda, så kommer vi å hjelpe dere. Ja. Ja, det kommer jeg også til å gjøre, og det en sa da, om vi kommer til å legge ut på Facebook-gruppa, for vi har også en Facebook-gruppe, det skal jeg snart komme tilbake til, om du visste det. Der legger jeg en direkte link til den øvingen som jeg legger ut til hver tid. Altså det jeg bruker å gjøre da, litt forenklet sagt, jeg promoterer mine egne øvinger på Facebook-gruppa, men alt blir jo lagt på Himoldex da. Men jeg sier fra om dette der, og jeg sier fra på forelesningen. Jeg skal vise dere øvingen etterpå fra i fjor, slik at dere ser typisk hvordan dette blir. Bra fråga. Antall øvinger. Vi gir 6 øvinger totalt, og det vil si innlevering hver andre uke. Øvingstimer. Hver uke blir det arrangert 3 dobbeltøvingstimer, altså 6 timer, og 3 dobbeltøvingstimer med hjelpelærer. I disse øvingstimene skal studentene regne oppgaver for innlevering. Og selv om det ikke er obligatorisk oppmøte på timene, så oppfordres dere til å møte opp på alle timene. Særlig hvis dere har litt manglende kunnskap fra videregående, så er det spesielt viktig at dere møter opp og sitter her og faktisk regner. For selv om vi er veldig glad og fornøyde over disse kortvideoene som vi har brukt hele sommeren på å lage, så blir dere ikke kjempegod i matte bare for å sitte og se på YouTube-videoer. Dere må det for å få inn teorien, men når det er gjort, kanskje se dem et par ganger, de kortvideoene som dere synes var litt vanskelig å forstå, for eksempel med derivasjon. Jeg har flere små derivasjonsvideoer, og se dem et par-tre ganger hvis dere synes det er vanskelig. Og så gjør oppgaven. Møt opp. Men en av de store forskjellene på elever fra videregående, og når dere nå er på høyskole og universitet, det er det at når dere går på videregående, så er det obligatorisk oppmøte, altså dere må møte opp på så å si alt som er.
og dere blir dratt igjennom. Dere skal få slippe å møte opp på mine forelesninger hvis dere ikke vil. Dere skal få slippe å møte opp på øvingsoppgavene, øregnetimene, hvis dere ikke vil. Det er dere som bestemmer. Dere skal få lov å koke, som det heter, altså skrive av en medstudent innleveringene, hvis det er det dere ønsker. Det er dere som bestemmer, for nå er dere studenter, ikke elever, og det er en markant forskjell. Og jeg har ikke tenkt å legge meg borti hvordan dere gjør det, eller hvor mye eller hvor lite dere møter opp, og om dere koker, skriver av en medstudent. Men en ting skal dere vite, at med en sånn innsats så skal jeg garantere dere at dere stryker. Men jeg var en sånn type elev selv, at jeg var ikke sånn at alt sammen kom bare seilende til meg. Jeg var en sliter og jobbet mye. Og det gjenspeiler nok meg som lærer nå. Det betyr at den personen som jobber mye, som gjør oppgaven, og som møter opp på øvingstimene og virkelig gjør sin flid i det her, da har jeg allerede bestemt meg nå, sånn som jeg gjorde i fjor, da skal dere få tilbakebetalt på eksamen. I lager eksamen som vi skal ha i desember etter samme mal som de 6 øvingsoppgavene vi skal ha utover høsten. Det betyr at dem av dere som har gjort samtlige oppgaver, for dere må ikke det heller, dere kan jo bare koke av, eller dere trenger bare levere 4 av 6. Men dem av dere som har gjort samtlige oppgaver og forstått det, kanskje regner jo gjennom flere ganger, slik at dere både kan det her og forstår det her, da har jeg bestemt meg at da skal jeg lage en sånn eksamen, at dere får betalt for det her på eksamen. Så i verdsett har jobbing. Og derfor sier det litt opp til dere hva dere har lyst til. Men en ting skal dere vite, jeg kommer til å gjøre mitt ytterste og strekke meg ekstremt langt for å gi et kurs med kjempegod kvalitet til dere. Det er derfor jeg kun har 3 feriedager i sommer for å gjøre dette her klart til høsten, slik at det ligger tilstrekkelig langt foran dere. Slik at jeg har nå gitt dere for første gang komplette kortvideoer. Jeg skal også lage løsningsvideoer for dere. Jeg skal komme tilbake til hva det er for noe. Og veldig kort sagt så er det å lage løsningsvideoer av øvingsoppgavene hvis dere har trøbbel med det. Og lager det såkalt on demand. Det betyr at dere kan bare si fra til meg hvilken øvingsoppgave dere har trøbbel med, og dere vil at de skal gå igjennom, så lager jeg en video på det og legger ut. Dere bestemmer. Vi skal komme tilbake til detaljene der ganske snart. Foreleser og hjelpelærer, ja, vil være til stede på øvingene for veiledning. På oppfordring kan også foreleser lage løsningsvideoer. Arbeidskrav. Øvingsoppgaver levert innen gitte frister. For å kunne gå opp til eksamen må følgende arbeidskrav oppfylles. 4 av totalt 6 øvinger må være innleverte og godkjente. Det betyr at av de 6 øvingene, og for å få godkjent en øving, så må du ha gjort halvparten sånn grovt sett. Så det er bare ok eller ikke ok, og så får du rettet av en hjelpelærer. Og hvis du har mer enn 50% rett, og gjort mer enn 50%, da får du godkjent. Så det er ganske lave godkjent krav. Så du trenger egentlig, hvis du virkelig skal pine det her ned til det minimale, og gjør bare halvparten av øving, og så seiler du av gårde. Men som nevnt innledningsvis, jeg oppfordrer dere til å gjøre alle oppgavene skikkelig, for øvingene, samtlige 6, er pensum. Dersom en kandidat stryker, ja, har kandidaten mulighet til å ta påfølgende ny og utsatt eksamen, altså såkalte konteeksamen. Da slipper man å utføre arbeidskravene på nytt, og det er disse her altså som arbeidskravene, 4 av 6. Men dersom kandidaten ikke tar konteeksamen og heller ikke neste ordinære, og ønsker heller det å ta neste ordinære, da må arbeidskravene utføres på nytt. Det vil si at arbeidskravene overlever ikke vinteren. Det overlever selvfølgelig til kurset du går på, pluss tilhørende kont. Men hvis du skal ta neste
hovedkurs, da starter du med blanke ark. De overlever ikke vinteren, sagt litt på en enkel måte. Og her ser vi timeplanen. Det er tirsdager fra 1 til 2. Da har vi forelesninger, så i dag har vi 2 timer forelesning. Og torsdager fra 1 til 3 har vi forelesning. Og tilsvarende så har vi øvingstimer på mandager, 2 timer, 2 til 4. Og på tirsdager fra 4 til 16. Det betyr at på tirsdager sånn som i dag, så har vi 2 timer forelesning, 2 timer øving. Kommer rett etter hverandre. Så i dag har vi 2 timer forelesning, og så 2 øvingstimer etterpå. Men siden det første uka, så har jeg nå tenkt å ta 4 forelesningstimer. I hvert fall kanskje 3 da. Vi får se hvor lenge vi greier å holde ut. For at vi har jo ikke noe øving enda. Så det blir 4 forelesninger i dag, og 4 på torsdag, og så har vi vanlig uke fra neste uke av og utover. Så skal jeg prøve å legge ut øving nummer 1 i løpet av helga. Men skal jeg lage. Og legg merke til en ting. Alle timer er på dette rommet. Både forelesninger og øvingstimer er her. Så da sitter vi sånn i små grupper, eller vi sitter sånn som vi gjør nå, og gjør øvinger. Og da kan vi printe ut øvingsoppgavene som vi har foran oss, og så kommer de rundt og hjelper dere sammen med en hjelpelærer. Hvis det mange som sliter med en oppgave, så kan de kanskje ta litt på tavla og gi dere noen hint der, så mange blir hjulpet samtidig. Så vi skal greie å løse de øvingene sammen. Håper så mange som mulig kan møte opp der, for det å regne og løse matteoppgaver, det er da du virkelig lærer matte. Det er 4 timer skriftlig eksamen, og det er den som teller 100%. Innholdet er CV kompendiet, det er bokstavkarakter, og som nevnt tidligere, kalkis og formelsamling er lov å ha med på eksamen, det er kun de 2 tingene. Kalkis, så å si whatever, bare det ikke er online. Og formelsamlingen, den kommer ut cirka midtveis i kurset. Legg merke til følgende. Det er lov, ikke sikkert dere ser dette der, det blir såpass lite. Det er lov å skrive egne notater i formelsamlingen. Så formelsamlingen, det er jo en sånn light versjon av det her da, det er bare formlene kan du si. Som står i den ene, puttet i en formelsamling. Og den er det ganske mye luftig, altså det er mye space og blankt areal på arka, slik at dere kan skrive deres egne notater. Det er lov. Det er lov. Så hvis dere husker regler på ting, understrekinger, referanser, så er det lov å skrive sånne korte kommentarer her nå. Man ikke skriver hele eksempler eller hele oppgaver, det vil ikke hjelpe dere. Det vil ikke hjelpe dere i eksamen, så det er egentlig bare sånne små notater. Så, men det justerer vi oss til etter hvert, og som sagt, formelsamlingen den kommer ut cirka midtveis i kurset. Læringsutbytte, det er det som står her. Og litteratur er egentlig bare formelsamling pluss kompendiet, og eventuelt en støttebok. Det velger dere selv. Det behøver ikke å være Bjørnstad, men det er den vi har brukt. Og kapittelindelingen i kompendiet følger Bjørnstad. Så om dere har en annen bok dere er veldig fornøyd med, og som er omtrent på samme nivå, så er det helt ok. Skal oppgaven gjøres håndskrevet, eller er det noe dataprogram som har rotegn og multimedia? Ja, det er et godt spørsmål. Skal oppgaven være håndskrevet, eller skal vi bruke et dataprogram som har kvadratrøtter og alt mulig rart? Nei, vi skal skrive for hånd. Fordi at her skal vi lære oss matematikk, og så skal vi kanskje senere lære oss i et andre kurs, i senere årskurs, lære oss litt dataverktøy. Men vi skal konsentrere oss om matematikken som sånn her, så vi skriver for hånd. Hvordan leverer du da om det finner ut? Det finner ut. Vi skal komme tilbake til innleveringen. De fleste, vi skal komme straks tilbake til det, men kan si litt om det nå. De fleste bare leverer inn på ark, og legger det i en kasse utenfor kontoret mitt. Vi skal fortelle hvor det er og sånne ting. Og det er også mulig for dem som absolutt vil det å bare skanne inn og sende på mail direkte til hjelpelærer. For dem som ikke har mulighet til å komme fysisk på skolen.
Och då kommer ni tillbaka till hjälp eller e-mailadressa för att deadline för söknaden till hjälplärare går ut imorgon. Jag har fått många goda söknader. Och när jag har bestämt mig för vem som får lov att bli hjälplärare så ska jag ge e-postadressen till dem. Det är bra spörsmål. Okej. Då kan vi gå till studieteknik på sida 13 i kompendiet, hvis dere där. På sida 13 ska jag säga lite om studieteknik. Studieteknik, ja. I detta avsnitt ges några råd och tips angående studieteknik. Studietekniken är väldigt konkret och specifik för kurser i matematik. Men dog är tipsen så överförbara till andra fag. Ganska många också. Man låter se på det. Studenterna får möjlighet att köpa eller skriva ut kompendier för kursstart. Därför så behöver dere ikke å skrive ned rått og røte av det jeg skriver på tavla. For jeg vil nesten si 90-95% av det jeg skriver på tavla, det står her i kompendiet. Men de siste 5-10%, de kan dere gjerne skrive inn i kompendiet. Og det er derfor jeg har laget litt plass her, så dere kan skrive det direkte inn. Og jeg sier spesifikt at nå det her står ikke i kompendiet, så jeg skriver gjerne det her inn. Så jeg sier fra gang til gang og hele tiden, når dere skal skrive, når dere ikke skal skrive inn. Men om dere har lyst til å skrive ned på et eget ark, så er det dere som bestemmer. Gjør det dere er mest komfortabel med, det dere er mest lyst til, og dere synes passer best for dere. Det er helt i orden. Men jeg sier dette her fordi at dere må ikke skrive ned alt. Dere går ikke glipp av noe. For alt står jo her, og i tillegg så blir det jo tatt opp på video. Så dere kan se det om kvelden. Så skriv egne notater rett inn i kompendiet, det er tipset. Tips 2. Kom forberedt til timene. Hver dobbelttime gjennomgås vi ca. 15-20 sider. Tema for de neste sidene, altså det blir jo neste timene vi skal gå gjennom, er jo der vi stoppet sist gang, pluss 15-20 sider. Så kan du enten lese de siden, og eller, hvorfor ikke se noen kortvideoer da? 3-4-5 kortvideoer, så er du der. Noen 10 minutter her, og 5 minutter her. Så er vi forberedt på dagen etterpå. Eller dere kan bare ta i helg og rase gjennom 20 stykker for eksempel. Så er dere ajour helt til oktober. Så les gjennom og se kortvideoer før timen. Det kan være lurt. Tips 3. Gjør alle oppgavene. Dere velger selv om dere vil gjøre bare halvparten av oppgavene, og under det er. Men jeg anbefaler dere sterkt, gjør alle oppgavene. Og lever inn alle oppgavene. Ikke nøy dere med de 4, og ikke nøy dere bare med å gjøre halvparten, selv om det er minimumskravet. Det er et absolutt minimum. 5. Gjør øvingsoppgavene før timene. Øvingsoppgavene er ganske store. Det er mye å gjøre, det tar litt tid. Så det er urealistisk å tro at dere greier å gjøre oppgavene i løpet av 2 timer. Så gjør så mye dere kan hjemme. Gjør så mye dere kan selv, eller i gruppa, skal jeg til å si, etter forelesningstid. Om kveldene og helgene. Slik at når dere kommer på øvingstimene, så går dere direkte på det spørsmålet dere lurer på, og ikke rote bort en halvtime eller 3 kvarter på å sette dere inn i oppgaven og lese dere opp. For det kan dere gjøre for dere selv. Da får dere mer effektiv bruk av meg som gjør å hjelpe dere og hjelpe læreren. Møte opp på øvingstimene, det er en sterk oppfordring, for jeg ser for meg det at en del av
övningen här är så pass vanskelig att dere trenger hjelp. Men jeg har heller gjort det sånn at vi gjør det litt vanskelig, og så hjelper vi hverandre. Vi på en måte gjør det litt sammen. Det er delvis teamarbeid, selv om hver enkelt student må levere inn øvingene. Det går ikke an å si at vi har levert inn en øving som en gruppe, vi fem personer, det ikke lov. Hver enkelt må levere inn. Og da blir det da et lite bunke med ark, og da stifter dere, for det mange som ikke gjorde i fjor da, stifter dere arka deres på siden der nå, og skriv på navn, for vi skal her registreres. Dere må minst fire av seks øvinger. Så ikke bare, ikke levere inn sånne store permer og sånne ting, for når vi er, jeg vet ikke hva vi her i, ja, knappe 200 stykker, 150, så blir det en diger bunke. Da kan vi ikke ha permer hele tiden. Så prøv bare å ta noen ark, så vi bare stifter sammen. Så møt opp på øvingstimen, da får dere god hjelp. Før eksamen, regn gjennom alle oppgavene på nytt, og denne gangen sammen med løsningsforslag. Det er lov. Så hvis du har her liksom, din løsning på den siden, og så løsningsforslaget det perfekte, skal jeg til å si, som er laget av meg og lagt ut på åpent på Himolex, så sammenligner dere deres svar med mitt løsningsforslag, og så ser dere hva er forskjellen. For da får dere sikkert en del tips. Det kan hende at dere har gjort det på en annerledes måte, som også gjør jobben. Det er flere veier til Rom. Men dere kanskje oppdager det, oi, det var en elegant og smart måte å gjøre det på. Så det å regne igjennom det her gang nummer to, sammen med løsningsforslag og sammenligne, kan gi en del aha-opplevelser, som kommer til å forplante seg til eksamen. Siste tips, det er ganske så generelt. Det er ikke noe med matte å gjøre egentlig, men det har litt med min egen historikk å gjøre. At jeg var en sånn type student selv som ikke fikk noe som helst gratis. Så jeg var en sliter og jobbet steinhardt. Og det på en måte preget meg som lærer er at jeg satt pris på dem som jobber hardt. Og dere som er steinhardt, råglupske til å si og bare seile gjennom dette her og få av bare å jobbe et par timer i uka. Ja, det er bra for dere, og det er greit. Men det er ikke sikkert at det er så fryktelig mange av den typen der. Jeg er ikke, definitivt ikke av den typen. Men jeg vil gi alle oss andre, og jeg er definitivt med i den gruppa, alle oss andre som ikke er der, en god sjanse, og jeg virkelig verdsett har jobbing. Og det er også en av grunnene til at eksamen i desember blir gjenspeilet av øvingene. Så det er selvfølgelig ikke samme oppgaven, men dere vil se, oi, noe lignende gjorde vi på, i øving 3. Der husker jeg, for der gjorde jeg løsningsforslaget, de gjorde det på en sånn elegant måte. Det er sikkert noe analogt her. Greit. Hva er første inntrykket så langt? Høres det fair ut? Høres det greit ut? Jeg tror det at siden klokka er bare fire minutter igjen nå, så skal jeg i neste time starte å si noe om den åpne kursportalen. Så vi foreslår det at vi bare tar oss en pause nå, og så begynner vi på side 17 i kompendiet i neste time. Og som sagt, kompendiet er til salgs på bokhandelen rett ned i 90-meterskogen her.